nok fette piston. Gjør meg denne jævla grappleren din forbannet tape. Hva er de landene der? Nærmeste byen der. De er så fucked. Og gul red dot, fy faen de er fucked. Vil du bare gå og ta flagget igjen? Nei, jeg har jævlig lyst til å se på de tidlig, men nei, jeg har det for bra lyst. Jeg må se på de fort. Gul red dot og blå pump. Og de kommer. Og hva faen er vi forbi? 100! Nok fette piston. Gjør meg denne jævla grappleren din forbannet tape. Hvor er grappler? Åh, han skal ganges! Rett i vart. Åh, tærne dine! Jeg klarte ikke å attack en gang. Men... tenk så... Du må passe på tærne! Tenk så redd han når begge kjører hodet hjemme der. Tenk så sur han var på teammateen, så ga han meg sin. Get in. Aske på! Åh! Var det? Det var ikke... Så du navnet på det vi drev? Han skrev GG, han er sjæl sniper. Kanskje det var han. Det var sikkert han, de drev å pushe med ODM-en i går. Ah! Er det bare de to? Jeg tippet det. For... bra spilt. Var det dere? Han Nortix. Det var de. 3 points. Takk. Klar for runde 2. Ta og fortell meg først hvordan det føles å sette på PC-en sin og ta på PlayStation. Hvordan føles det? Jeg spilte med random car. Bla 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 bla. Du må hente alle kompisene dine. I går var det 3v1. Nå har noe 8v2 her, skal dere ha sjans. Jeg skitter på det 5-1 i Creative. Hva i helvete prater du om? Jeg tror han er 09'er han her. Nå be han om å passe munnen sin. I dag har jeg på med brillene, og så har jeg med meg faren min her. Vi faen med 10-0 og spawner. Du er 09, ja. Ja, du har et langt liv foran deg. Da kanskje jeg skal bli pappa også.